For 30 år siden bodde det ikke mange utlendinger i Norge. Men i dag har Norge blitt et mangfoldig land med mange innvandrer. Fortsatt eksisterer det stor uenighet om hvem som kan kalle seg nordmenn. Vi har spurt folk om hva de mener. For meg så tror jeg det går litt på kulturell forståelse. Så hvis jeg forstår deg og du forstår meg, så kan vi være norske eller europeere eller jordas folk. Det er vel litt mer hva man føler seg som. Liksom. Du trenger ikke ha ski på beina for å kalle deg norsk. Altså, norsk statsborgerskap, ikke sant? Å føle seg norsk. Og ja, føle seg vel da, i forhold til de normene og reglene som samfunnet har. Men det er jo også litt sånn vanskelig å si hva det skulle være, ikke sant? Jeg vet ikke. Når jeg snakker norsk og har bra forståelse av norsk kultur. Vedkommende er integrert i samfunnet. Kan språket. Det blir jo litt som meg, sant? Som bergenser som kommer her til Oslo. Så føler jeg det akkurat som for de som kommer utenfor landets grenser. Så vi er alle norske når man bor. Jeg skulle vel si at efter at de har bott kanskje 5 eller 10 år i Norge og har jobbet eller har studeret og har liksom norsk personnummer og liksom er i Norge stort sett liksom hele tiden da. Det er mest hva du føler, tror jeg. At du klarer å komme inn i samfunnet og skaffe deg venner. Men det handler mer om hva du har inni deg, og hva du selv føler sikkert. Det er jo ikke noe andre kan dømme. Hvis du føler deg norsk, så føler du deg norsk. Og er du norsk statsborger, så er du jo norsk.